Ja, vi en stor og god arbeidsplass. Her jobber ca. 120 personer her i Lerum-konsernet totalt. Her på Kaupanger, på den fabrikken som de ser nå, der vi ca. 60 stykker. Her produserer vi saft, og her produserer vi juice og nektar. Lerum er Norges ledende merkevareleverandør på saft, juice og syltetøy. Det er en bedrift som har eksistert i fire generasjoner. Jeg var 100 år i 2007 og satser sterkt nå på å videreutvikle virksomheten. Utgangspunktet vårt var at vi hadde et gammelt system som vi hadde økonomiløsning over i, og det var så gammelt at vi trengte oppgradering. Samtidig så hadde vi sterkere krav fra kundene, sterkere krav fra myndighetene, rundt sporing og trygge mat. Og da falt valget veldig fort bak Sapsa. Det var en videreføring av det systemet vi hadde fra før. For brukeren var det veldig kjent. Prinsippet var det samme. I grunnsystemet og tilpassing til oss som kunde, samt at det kan tilpasses innenfor våre behov til det enkelte ansatte og enkelte funksjoner i vår bedrift, så var det valget egentlig veldig enkelt. Det viktigste for Lerum nå er at vi har et helt effektiv logistikk. Vi har et fullintegrert produksjonssystem. Det betyr at vi følger hver eneste juskartong helt fra råvarer og gjennom hele produksjonsprosessen. Vi logger det systemet hva alt som skjer. Det betyr at vi har full kontroll på produksjonsprosessen vår og har full oppdatert styringsinformasjon på den hele veien. Nei, til daglig så har vi en mye kjappere tilbakemelding til det overordnede systemet på hva som er produsert og hva som er forbrukt. Sånn at vi har mye bedre kontroll på lageret vårt. Hva som er på lager og hva som er brukt i produksjon, og har mulighet til å spore alt sammen tilbake til råvare. Det er klart at de store besparelsene ligger blant annet på at vi har fått integrert vareflyt. Altså at vi slipper å kjøre månedlige varetellinger. Vi har kontroll på varelagret vårt fra dag til dag. Vi har styringsinformasjon i forhold til planlegging. Altså alle deler av systemet er oppdatert til hver en tid. Det vil si at vi kan planlegge når som helst og med sikker informasjon. Vi kan kjøre salgsstatistikker med tastetrykk. Vi har oppdatert regnskap fra dag til dag. Vi har i det hele tatt veldig god styringsinformasjon i et sånt system. Det gir oss en mye større trygghet i forhold til den jobben vi i dag gjør på å utvikle merkevare. Være trygge på at vi leverer god kvalitet og ha gode produkter helt frem til sluttbrukeren.